det er egentlig to budskap. Det ene er at Unge Høyre er et veldig bra tilskudd til Høyre. Gjør en kjempeinnsats på utviklingen av sin egen organisasjon, aktivitetsskolering, utfordrer oss politisk. Og så hadde jeg et politisk budskap som jeg selvfølgelig også hadde med meg. Og det er hvor viktig det er å satse på kunnskap og kompetanse. Og med en alvorlig bekymring for hva som skjer med språkfagene for øyeblikket i Norge, hvor for få velger annet fremmedspråk, for få lærer seg mer enn engelsk i Norge, og hvor universitetene kutter ut tilbud i fremmedspråk, og selv på de nye globale utfordringene med arabisk og kinesisk, japansk som viktige språk å kunne, ja, så reduserer enkelte universiteter på det. Ja, det er jo kjempeflott. Vi har jo tidligere hatt ordføreren i Trondheim med gode valgresultater her, men de siste årene har de rød-grønne holdt veldig fast og skrytt mye av situasjonen i Trondheim. Det utstillingsvinduet er jo knust. Er det viktig å fokusere på å ha et positivt budskap om hva vi vil gjøre? Være mest opptatt av egen politikk, minst opptatt av å kjefte på de andre. Jeg tror kontrasten i politikken kommer frem når vi snakker om hva Høyre vil for fremtiden. Også får venstresiden angripe oss, sånn som Helga Pedersen har gjort i det siste. Men de har altså ikke alternativer. Vi har en regjering som nå har på en måte mistet piffen. Det er vi som er de som utfordrer på de politiske svarene.